Dirigente, kjære landsmøte, kjære Jonas, takk for en veldig god tale. Jeg er så glad at du er vår statsminister og vår partileder. Jeg skal snakke litt om klimakutt og hvordan vi kan skape nye grønne arbeidsplasser i Østfold. Mange vet jo at jeg kom fra Sarpsborg, hvor vi har styrt i 110 år, og vårt valgspråk er «non debilitata», aldri overvunnet. Og nå skal vi vinne Østfold 2-0, og der har jeg tenkt å bli ny fylkesordfører. Og som mange av dere vet, så trenger vi mer strøm, vi trenger mer nett, og vi trenger mer enøktiltak. Og du, Jonas, du var med på bedriftsbesøk til Borregaard, og budskapet til oss var det samme fra de. Så nå skal jeg nevne noen grep for at vi kan være med del og ta del i grønne skift i Østfold. Vi må ha raskere strømnettutbygging. Det er gammelt, og det tar alt for lang tid. Der må vi gjøre noe med regelverket og sørge for at NVE og andre har ressurser nok til å fremskynde dette. Så må vi også øke strømproduksjon. Vi skal bygge et nytt kraftverk i Sarpsfossen. Det er Europas mest vannrike foss når Glomma er i flom. Men der må vi også samarbeide. Vi skal bygge ny Sarpebro også, som vi må vite om hverandre. Og næringslivet vårt har mye flate tak i Østfold og mye sol. Og hvis de kan selge overskuddsstrøm til hverandre, så må vi også gjøre noe med regelverket. Og så må vi også løse floke med avfallsforbrenning. Mye av industrien vår har spillvarme. Og så blir de kvotebelagt, og det er ikke riktig. Da blir ikke den spillvarmen her økonomisk å selge videre. Så det må vi også se på. Og så må vi sikre karbonfangst og lagring. Der trenger vi statlig finansiell drahjelp. Næringslivet vårt er allerede i gang med prosjekter, og skal vi realisere det, så må vi komme noe videre. Og så må vi klargjøre nye grønne industriområder. Vi er tett på kontinentet, og det er mange som bor i Østfold. Mange står utenfor arbeidslivet. Skal vi få de inn, og skal vi lykkes med arbeidslinja, så må vi også da sørge for at de kan bli ansatt. Så vi må ha nok kraft, nok nett og nok enøk tiltak. Og så er vi også i Østfold. Vi er positive til kunnskap om utredning av kjernekraft. Vi har kompetanse, vi har miljøer, vi er tett på kontinentet. Kunnskap, det er ikke farlig, folkens. Det mener vi kan si ja til. Og så er vi også opptatt av at Kronos Titan, de må få like vilkår på gass som sine søsterbedrifter i Tyskland. Takk for oppmerksomheten.